Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Skrulla og Nugatti-serien her med meg I dag. I dag så tenkte jeg at vi kan dra innom veterinærklinikken vår og jobbe litt der I dag. Kanskje møter vi på noen vi kan bli litt mer kjent med, kanskje ikke. Hvem vet hva som skjer I løpet av dagen I dag. Hvis det bråker veldig I bakgrunnen, så det på grunn av at det kjører masse brøytebiler utenfor her, fordi det har kommet veldig mye snø på Østlandet I løpet av veldig kort tid. Så de jobber på spreng for å da få fjerne alt det. Det sånne store snøhauger overalt, og dere skal se verandaen ut her. Og så det jeg vet ikke om dere ser ut her nå, men det nesten så du ikke ser stolene bordene ute på verandaen, fordi det så mye snø. Og vi kommer oss ikke ut dit, fordi de vinduene her kan man ikke ta opp. Så det sånn, vi får ikke fjerne snø, men vi burde fjerne snø. Så det blir litt sånn, ja, litt vanskelig situasjon. Uansett, nå snakker jeg meg bort. Nå det på tide å gå inn I spillet! Her jo fortsatt den festen, for jeg har ikke spilt noen ting siden jeg avsluttet her sist. Så ingen av folkene her har dratt. Så det jo egentlig snart på tide at de reiser hjem, men på grunn av at vi snart skal på jobb alle sammen, så går det an å... Nei, vet du hva, de kan bare være her, de kan henge litt med dyra mine. It's okay! Så forhåpentligvis drar de snart. Ok, alle sammen stakk, og ved noen grunn så sto hun opp. Jeg har litt grann på følelsen at Boogie vekte henne opp. Hun har egentlig ganske greie behov nå, veldig grønne alle sammen, men hun mangler litt humor, så vi går da og ser litt grann på TV-en, for å bare da få opp den humoren litt. Kan vi skru av den her nå? Åh, det så utrolig søtt når de legger og sover sånn på sofaen. Du må på do. Åh, jeg husker aldri hvor jeg finner det. Kjærlighetsstil. Jeg må gå på do. Kan du slutte å se på TV? Nå skal vi snart reise på klinikken! Kan vi gi en klem til henne? Så utrolig søtt! Men da kan vi reise på klinikken. Da det ikke noe mer vi trenger å gjøre her nå. Da kan vi åpne her. Så håper jeg at alle som kommer I dag. Vi var vel egentlig ikke helt ferdige med å bygge om her. Så vi mangler jo de veterinærrommene her før vi kan se oss ferdige. Og så må vi få oppgradert bak her og oppgradert litt sånn generelt. Vi har ikke så veldig mye penger i bedriften, men vi har jo litt penger I husholdningen. Så hvis vi da overfører, si sånn at vi har en 1000, for jeg tror snart vi kan få høste en mer dragefrukt. Så hvis vi da tar 16.204 over til bedriften. Vi har vel ikke noe... Jo, jeg har masse dragefrukt, jeg tok det forrige gang. Ja. Stemmer, så kan vi da ta litt mer inn I bedriften. Da kan vi da ta tanner og en. 4.535 så står vi da igjen med 1000 kroner der. Så da har vi 21.000 som vi da kan få pusset opp her for. Så det kan vi jo få gjort litt med.
Jeg må bare vise dere en ting her. Altså, nå sitter jeg her og bygger og sitter og er konsentrert og alt sånt der. Og så ser jeg plutselig ut, for jeg ser at det er så mye bevegelse ute, så jeg skjønner egentlig ikke helt hva som skjer. Og jeg vet hva som skjer, det har begynt å snø skikkelig kjerringer igjen. Og så se på det her. Er det mulig? Det snør så utrolig mye. Her har du jo rett utenfor leiligheten, så... Altså, jeg snører bekke her, herregud! Det er ikke bare å bo på innlandet når det begynner å snø så mye, og det som er problemet er at det er skikkelig kjerringer. Det er sånn skikkelig store flak. Så nå er jeg egentlig litt glad for at jeg ikke har tatt ute der, fordi da hadde jeg måtte tatt på midten. Og jeg er veldig spent på å se hvordan det kommer til å se ut der i morgen. Men jeg tror jeg gir meg med å bygge akkurat nå, for jeg vil veldig gjerne spille litt grann også, sånn at det ikke bare blir en byggevideo her. Så da har vi da åpnet her, så da kommer da første gjest. Kan du gå og registrere deg sånn at jeg kan hjelpe deg? I want to help you! Ja, kan du gå? Jeg får ikke gjort noe med han her. Vi kan hjelpe hun her i hvert fall. Bare vente til hun har fått registrert seg inn. Så skal vi se her. Kan vi da hils på pasient? Kommer ikke folk opp henne i dag? Det er litt bad. Jeg ikke helt sikker på hva det med Tusslanden, men det noe feil. Helt feil. Kan vi hjelpe? Det kan vi, men hvorfor står alle sammen ute der? Jeg trenger hjelp inne! Ja, og så går du inn på en av de som ikke har pusset opp. Nå har vi brukt tid og penger på... Vi har brukt nesten 17 000 på oppussing her. Dårlig. Oi, han er stresset, stakkar. Kan vi berolige? Så kan vi undersøke øyeundersøkelse. Litt irriterende at hun skal stå akkurat der. Undersøk munn. Kan vi teste ører? Og så en ting til, kan vi da ta temperaturen? Langt fremskreden varmelab, kan vi da ta behandling og sette sprøyte med en antivirus? Neste kan vi da ta Supriya, hils på pasient, så tror jeg snart at, nei, alle sammen har her, så da er det fint. Jeg burde egentlig hatt et eget rom til denne her, men jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg skal få til. Kanskje jeg burde lage meg en kjeller? Er det mulig kanskje? For jeg har egentlig et rom for lite her i forhold til veterinærer. Undersøk! Øyeundersøkelse!
Av en øyeundersøkelse så fant vi ut at han har glødende nese. Inspeksjon av hud og pels. Regnbuebæsj og hes pust. Kan vi undersøke munnen? Må hun på do? Man kan jo bare få lov til å gjøre ferdig den pasienten her først i hvert fall. Atomnese kan vi da ikke berolige, men behandle. Lykkekonsentrat. Neste pasient. Er det ingen flere her nå, kanskje? Men da kan vi gå på do. Så tror jeg kanskje at jeg må sjekke hvordan det går med mine ansatte. Nøytral, nøytral og nøytral. Kanskje vi skal gi dem litt mer opplæring. Du har vel ingen som hjelper deg. Hils på pasient. Nå tror jeg kanskje at Espen tar henne, men det er jo bare helt i orden det. Det er flinke de her da. Det er blitt mye flinkere enn det de var. Hvor lenge har vi vært oppe nå egentlig? 6 timer, så hva faen minst 8 timer bør vi ha oppe før vi stenger her. Ikke til at nye kunder her nå, for nå er det et eller annet som skjer her. Nå står de bare oppover hverandre her. Kan jeg hjelpe deg? Ikke hilse utålmodig, for nå er sulten. Det er ikke helt bra. Men vi kan ta som oppe her. Så forhåpentligvis så tar en av de andre her, altså gjestene. Det var veldig supert om en av de hadde tatt seg av gjesten her. Administrer, og så kan vi betalt opplæring, kort opplæring. Og så kan vi ta det på Karin. Kort opplæring, og så hvor Espen? Der han. Kort opplæring. Da vi i fint humør, så da kan vi gå og hilse på en av pasientene her. Kan vi da gå og... Hva den flekken for noe? Er det noe som kom med den klesvaskepakka, kanskje? Okay, det er ingen som tar det dyret her, så da begynner jeg undersøkelsen da. Oi. Superstresset. Kan vi ta berolige? Ja, jeg skjønner at du er sulten, men du må få gjort ferdig kundene dine først. Undersøk, øyer. Det er definitivt noe med munnen her. Superduper sompmann. Kan vi da ta en behandling? Da må vi da altså over på kirurgistasjon. Operasjoner. Operasjon av magekilepunkt. Oi, 12 timer plutselig. Jeg snakket bare i sted at... I hvert fall 8. Ja, vi begynner alle sammen å bli sliten nå. Så hvis folkens her er ferdig med kundene sine... For det er egentlig bare det vi venter på her nå. Kan du sette i gang denne her? Begynn å gjøre rent. Det er en kunde nå, liksom. Kan dere være så snill, ta den kunden. Herregud, ingen av de klarer å ta det der dyret. Kan noen være så snill? Begynn undersøkelsen. Det er seriøst det eneste vi venter på nå, at vi kan få tatt det dyret her. Skjønner godt at han er stresset. Kan du berolige? Undersøk øyer, så må vi undersøke munnen. Oi, da klarte vi alt med en gang, vi! Så vanskelig var det! Herregud.
Da må vi over på kirurgistasjonen en til. Kanskje det var derfor de ikke klarte å gjøre det. Nå ligger folk med navnet her nå. Ikke tilfreds noen av dem. Ja, vi er snart ferdige med den hunden. Operasjon, magekilepunkt. Bare få pengene for det her, så er alt over for i dag. 15 timer på grunn av jentene her. Flott altså. Sånn, da kan vi stenge. Det vi kan bli bedre på, det er stressnivå, og det går jo på de tre andre ansatte som vi har. De er ikke flinke på å stresse ned dyra mine. Vi kan utvikle videre kvaliteten på tjenester. Det igjen går på at de er ikke så veldig kunnskapsrike enda. Men det vi er veldig flinke på er kvalitet på tjenester, sånn ironisk nok. Men jeg tenker at det her er ikke for å høres høyt på meg selv, men det vi er eksepsjonelle på er nok når Simen min hjelper kundene, og den rom for utvikling er når de her tre hjelper. Men de er blitt litt bedre på, han er nå nivå 4, hun er nivå 5 faktisk, og hun er nivå 4, så de blir mye bedre, men det er fortsatt en lang vei å gå. Men uansett, da vil jeg takke for meg her nå i dag. Da vil jeg takke for at du har sett på nok en ny episode. Jeg håper at du legger igjen en tommel opp hvis du likte denne episoden her, og at du husker å legge igjen en subscribe hvis du vil se mer The Sims og andre spill. Da vil jeg uansett få takke meg, og så ses igjen senere. Ha det bra!